Da er jeg her sammen med Gry Hege Henriksen. Gry Hege, velkommen! Tusen takk, og takk! Ja. Du, fortell litt grann hvem du er og hva du driver på med. Ja, jeg er jo ingeniør i utgangspunktet, jeg jobber i oljebransjen. Og hadde jo en liten, kan du si, en liten ting som skjedde med meg for 3-4 år siden. Jeg fikk blodforgiftning, og endte jo med, kort sagt, å måtte amputere begge hendene og begge. Så var jeg på sykehus i et år, og har kommet meg tilbake til ingeniørjobben, og jobber fortsatt som det. I tillegg så holder jeg på med en del andre kreative ting. Jeg holder på å lage kurs og sånn, også med ferie. Men det skal vi kanskje snakke litt mer om etter hvert, for jeg har hatt noen utrolig artige år etter at jeg traff deg, Gry. Ja, du havna vel på en eller annen Facebook-annonse. Det er vel, er det 2 år siden? Ja, det var året etter at jeg ble, etter at jeg kom tilbake og hadde vært, levd en stund uten hender og føtter. Folk hadde jo spurt meg litt om jeg kunne liksom ha foredrag eller snakke for dem, og jeg tenkte jo at kanskje jeg kunne bidra litt på noen sykehus eller et eller annet. Og da så jeg plutselig en annonse med deg på Facebook, som endte med at jeg til slutt meldte meg på Skap din drømmejobb. Og det har jeg ikke angret på i det hele tatt. Det har vært, jeg fikk en skikkelig oppvekker når jeg var med på det. Jeg var jo med på den live med Gry også da, så det var veldig, veldig mye som kom i hodet mitt og som jeg måtte tenke på. For du hadde vel ikke tenkt at du skulle bli gründer? Jeg må faktisk slå den av den her. Ja, beklager, Gry Hege. Oi, kom det med at jeg var i trusa nå? Får bare være. Så du hadde vel ikke tenkt å bli gründer, egentlig? Nei, jeg hadde ikke det. Jeg tenkte at jeg skulle gjøre litt på si og kunne prate litt til de som var på sykehus og oppmuntre de som hadde litt samme utfordringer som jeg selv hadde hatt, og kanskje kunne hjelpe dem litt. Så jeg tenkte ikke så stort som jeg ble plutselig oppfordret fra det til å tenke at markedet var større og jeg hadde andre muligheter som jeg ikke hadde tenkt på egentlig. Ja, for nå er det jo kommet veldig mye. Du har vært på en TV-serie, og du skriver bok, og du har online-kurs, og du reiser rundt av foredrag. Det er helt fantastisk hvordan du inspirerer andre mennesker til, ja, til å tenke nytt med hensyn til utfordringen vår. Ja, det er veldig spennende. Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle begynne på det her. Men nå får jeg jo takkebrev og mailer fra sånne som jeg har hjulpet og inspirert. Og noen har fått, at de har fått dem ut av NAV, og det er jo skikkelig artig å få de tilbakemeldingene. Wow. Så fortell oss litt grann om, for du må jo ha gått igjennom en liten prosess, som du sa. Altså, hvordan er det man kommer seg tilbake av livet når man virkelig, du ble jo tatt fra enorm frihet med å miste hender og føtter, og du har jo snakket om det, at det å alltid være avhengig av noen, det er jo fremdeles en utfordring, det er jo ikke noe som går bort. Hvordan er det man kommer tilbake og er så inspirerende og hjelper andre? Hva er det du gjør egentlig? Det var jo, det var rett og slett at hva skal jeg gjøre? Og jeg tenkte at for å få et best mulig liv for meg selv, det var jo egoistisk nok. Og tenkte at det jeg kan gjøre for meg selv er å bare få det så godt som mulig. Og da må jeg stå på, jeg må klare ting. Jeg kan ikke sette på et sykehjem, jeg må komme meg hjem, og jeg må komme meg jobb og gjøre ting som gjør at livet mitt blir verdt å leve. Ikke minst hobbyer, det er jo levd for hobbyer og strikking og hekling, holdt jeg med å komme før. Og etter hvert noe som jeg ikke hadde mulighet til det, så har det blitt mye maling og sånt som jeg drev litt mindre med før, men som jeg synes nå er veldig, veldig artig. Så hvis du tenker på det, at du skapte en drømmejobb, var jo for de som tenkte å bli gründere, og hva er det som trigget deg? Hvilken utfordring hadde du som plutselig fant ut at ok, nå har jeg lyst til å investere i coaching med Gry? Hva var det som gjorde at du hoppet på å skape en drømmejobb? Det var vel, jeg hadde egentlig ikke innsett mitt eget potensial, men så begynte jeg å tenke litt, det kunne vært artig, og
Og som ingeniør så hadde jeg jo den muligheten, så jeg hadde jo en relativt ok økonomi i forhold til andre gründere. Du jobbet fullt hele tiden og hadde råd til å ta den investeringen, for jeg synes det virket veldig spennende. Jeg har også bestandig elsket online-kurs. Jeg har tatt sånn brevkurs i å bli interiørkonsulent på NKI i gamle dager, og jeg har tatt kurser på strikkedesigner og masse sånne ting som jeg har syntes har vært artig. Så det her var vel egentlig også kanskje på det nivået jeg tenkte med en gang at det var en artig hobby. Men så har man jo begynt å tenke litt annerledes etter hvert, at det kanskje kan bli noe mer ut av det. Og det var jo det med å holde på i dag, det var derfor jeg begynte på Skapt en drømmejobb. Så gikk det noen måneder, og så var jeg i gang da med første foredrag for tre flasker eplemost og så. Og så kom det seg, og ble det jo litt, noen tusen og litt mer, og etter hvert så fikk jeg jo en ok betaling for å ha et foredrag. Så nå får vi håpe at sesongen kommer i gang igjen, sånn at korona blir borte og jeg får lov til å være ute igjen. Det blir kjempespennende. Så hvordan har dagene, hverdagen din endret seg etter du startet på Skapt en drømmejobb? Hva var det som gjorde, hvordan så en typisk dag ut, og hvordan har egentlig livet ditt forandret seg etter du begynte litt som gründeraktig takk der? Ja, før så var det jo mer det å gå på jobb og være der i lenge. Og så komme seg hjem, og så være med familien, og så om kvelden kanskje gjøre noen hobbyer, og gjerne sette og strikke, og gjøre litt andre ting. Eller da etter jeg ble syk, så var det også samme. Jeg kom med på jobb, og brukte jo lengre tid enn før. For det er jo ikke helt det samme å komme seg og gå med hender og føtter, enn å ikke ha det. Så jeg brukte litt. Det høres veldig tungvint ut, men jeg har jo sett deg. Du er flinkere til å drikke vin ut av glass enn jeg er. Du søler mindre enn meg, så jeg ser du er bare imponerende. Ja, man lærer seg etter hvert å bruke protese, for det er masse ting man ikke kan gjøre, men samtidig så er det også utrolig mange ting vi kan gjøre. Vi må bare øve og øve og øve, så får vi det til. Men klart, det har vært tøft, det har vært kjempetøft å få til det. Men i hvert fall det som har endret seg på hverdagen var der vi egentlig var. Fra å ha alt som en hobby, så har jeg begynt å tenke at å jobbe litt mer med det her som jeg liker, og tenke at det kanskje kan bli levebrødet mitt etter hvert. Og jeg har jo sett når jeg har holdt på, så nå de siste dagene jeg har holdt på å lage kurs, jeg koser meg, og kan jo holde på liksom, fra morgenen til etter å legge meg opp kvelden, for jeg synes det er så artig. Og liksom male og lage sånn, de tingene vi skal gjøre i kurset, jeg holder på å filme og styre på, og synes det er kjempeartig. Det er veldig, veldig gøy. Ja, du har jo egentlig tre produkter nå, som fra å ikke ha et eneste produkt, så har du jo tre produkter. Du har boka, du har foredrag, og du har online-kurs. Det er litt om denne, for dette med online-kurs virker jo veldig skremmende for noen, og starte. Hvorfor endte du på kunsten? Fordi at du kunne jo ha laget online-kurs om hvordan du kommer deg tilbake i jobb etter sykdom, hvordan du mentalt trener deg opp etter hvilken hverdag. Altså, du har jo så mye erfaring på å bytte jobb, komme deg ut fra NAV. Hvorfor valgte du da på online-kurs for å male? Det er fordi jeg synes er artigst. Hvis jeg skal gjøre noe nytt, så vil jeg gjøre det jeg synes er artig, og ha en jobb som jeg synes er gøy. Og liksom prate om elendighet og sånn, det er fine ting, det er også, men det her er mye artigere. Og det er litt sånn som jeg sier når jeg skal ha det kursene, at hvis jeg kan med de her hendene, så kan alle sammen. Så tenker jeg i hvert fall at det er mulig. Og nå holder jeg på med kurs og bygger det helt basic opp for nybegynnere, så det jeg klarer, det skal de andre også klare. Og vi tar det jo gjennom flere uker, så det skal jeg. Jeg synes det var så, vi snakket litt, du, om at du lager et feil kurs, og det er jo veldig mange som ser på det som et nederlag, og bare, nei, jeg solgte bare 8 kurs, men du er bare, oh my god, dette er en ny justering bare, og så hopper du ut, for du lager et kurs allerede, og så bestemte du deg for å lage et nytt lett. Ja, jeg lagde et kurs som jeg fant ut etter hvert var litt for feil drømmekunder. Det var folk som var mer som meg selv, som har masse hobbyutstyr, som er bare
på en måte ikke vet hvordan de skal bruke alt sammen. Mens jeg egentlig vil til er jo nybegynnere som ikke vet helt hva de skal begynne med og hvordan de begynner. Men jeg vil jo lære alle sammen alt. Alt jeg kan. Så dermed så var det jo alt fra linoleumsskjæring og symaskin og scrapbooking og tegning med all slags forskjellige medier til maling, akvarellmaling, akrylmaling, alle teknikker i løpet av 8 uker. Så jeg skjønner at det kanskje ble litt omfattende. Så nå konsentrerer jeg meg om et kurs om å male fargerike malerier med akrylmaling. Og vi har masse forskjellige teknikker fortsatt, men jeg holder meg til ett medium, og at alle skal kunne henge med, og alle skal kunne klare det. Så, kjempebra. Og jeg er veldig glad for mine 8 kunder. Jeg synes det var fantastisk. Jeg fikk ha 8 stykker der som jeg fikk lov å hjelpe, og samtidig så var det ikke alt for mange, sånn at jeg kunne øve meg, og det var første gang jeg gjorde det, så det ble en øving, og det ble jo feil, og det... Men det rettet opp i alt, og jeg tror de fleste altså har vært godt fornøyde for veldig mange bra tilbakemeldinger. Så. Ja, kjempebra. Og det er, jeg tror jo det at det, når man skal starte en online-bedrift, så er det, du må ta med deg de læringen hele tiden og bare justere. Og det er når man ikke gir seg at det går til slutt. Det går. Klart det går. Så hvilken type råd vil du gi til andre som da har tenkt bare, oh my god, jeg vet ikke om jeg har et talent for det tekniske, jeg vet ikke hva jeg skal lage kurs om, jeg vet ikke hva, føler seg veldig usikker. Hva er ditt beste råd til de som ønsker å si bare, jeg har lyst på en ny start, men jeg vet ikke hvordan? Jeg vil egentlig råde dem til å prøv seg frem. Hopp ut i det. Hvis du ikke trives veldig godt der hvor du er, så må du gjøre en endring. Så da er det å hoppe. Og jeg mener at selvfølgelig at et av dine kurs og Skap din drømmejobb er jo en fantastisk start du får. Du får liksom steg for steg kartlagt hvordan du skal gå frem for å finne den kunden som du vil hjelpe. Og du får også hjelp til å finne frem produkt. Og ja, jeg har i hvert fall ført å få støtte av deg hele veien. Så det har vært stor læring. Litt kjeft på man når du sparker leva, og i hvert fall jeg som ikke er lydig, jeg får jo ekstra sparker leva. Men det er jo helt... Det er bare fordi jeg kjenner deg så godt, så jeg føler at det er ekstra herlig. For du kan ikke sparke igjen, sikkert. Jo, bare vent, jeg skal hive protesen etter den. Ja, jeg gleder meg. Hva tenker du er det du tar med deg mest? Hvordan har kvaliteten på livet ditt endret seg etter du begynte å gjøre mer ut av det du brenner for? Jeg synes bare det å tenke på liksom tanken, for nå er jeg på en måte der, jeg er allerede der i hodet mitt, så lever jeg av det her. Jeg holder til og med på å bygge et atelier ute i hagen som kommer i løpet av en måneds tid, så skal det komme. Og der skal jeg male, og der skal jeg holde kurs og spille inn. Det skal også for så vidt være hjemmekontor så lenge jeg er ingeniør, og det er noe sånn beeping. Men det er jo det som betaler lønnen min foreløpig. Men etter hvert så har jeg tenkt at det skal ta over, og da blir jeg der ute og male og koser meg masse og har kurs. Og så reiser jeg litt rundt og holder foredrag, så klart. For det synes jeg er veldig gøy. Og det var jo det hele begynte med. Fantastisk. Jeg gleder meg så til å se deg, Jan-Gry Hegga. Tusen takk for du ville dele din historie. Ok, kjempefint. Takk for at jeg fikk komme.